spennende, og i denne videoen skal jeg snakke om gevinster og gevinstperspektivet som jeg har i kapittel 1 i boken min. Så perspektivet som jeg har, det er basert på en som heter Andersen, som skrev en bok om systemutvikling i 1994. Og der skriver han at når du utvikler et informasjonssystem eller et forretningssystem, så finnes det fire ulike typer gevinster. Den første er da en rasjonaliseringsgevinst. Rasjonaliseringsgevinster, det henger veldig sammen med ren effektivisering, altså med å spare penger. Så hvis dette her informasjonssystemet kan hjelpe deg å spare penger, at du kan få utføre prosesser og aktiviteter med mindre bruk av ressurser enn det du har gjort tidligere, så er det et eksempel på en rasjonaliseringsgevinst. Den andre typen gevinster han snakker om, det er styringsgevinster. Styringsgevinster henger veldig sammen med bruk av data for å ta bedre beslutninger. Så hvis du da anskaffer deg digital teknologi eller informasjonssystemer som henter inn mer data, henter inn data oftere, som presenterer data på en bedre måte som informasjon, raskere til deg som beslutningstaker, sånn at du kan ta bedre beslutninger, så har du hatt en styringsgevinst. Den tredje typen gevinster som man beskriver, det er da organisasjonsgevinster. Og dette går mer på samarbeid mellom de ansatte i virksomheten. Så hvis for eksempel informasjonsflyten mellom ulike avdelinger går bedre, og på den måten at ulike ansatte jobber bedre sammen i en virksomhet, så har du hatt en organisasjonsgevinst. Hvis ansatte får bli med på implementeringen av nye digitale teknologier, og på den måten blir mer positivt innstilt til både endring og til digital teknologi generelt sett, så er det også eksempel på organisasjonsgevinster. Den siste gevinsten-typen som Andersen beskriver, det er da markedsgevinster. Og i utgangspunktet så er det hvis et informasjonssystem som du har, en løsning som du har, gjør at kundene velger din virksomhet i forhold til konkurrentens virksomhet, så er det et eksempel på markedsgevinster. Så hvis du har for eksempel to banker som du bruker, men den ene banken har en nettbank som du liker mye bedre enn den andre banken sin, og du bare fortsetter å bruke den banken som har nettbanken som du liker best, så har nettbanken gitt en markedsgevinst. Så de tre første gevinstene her med rasjonaliseringsgevinster, styringsgevinster og organisasjonsgevinster, de kan vi si er litt sånn interne gevinster som bedriften mest ser på innsiden. Markedsgevinstene, de går jo mer på markedet utenfor bedriften. Og i tillegg til eksempel i stedet med nettbank, at du velger den nettbanken du liker best, så kan vi også i noen tilfeller se at kunden har fått en gevinst ved at vi har tatt i bruk et informasjonssystem. Altså kundene kan få utført det som de vil med mindre frustrasjon. Så ser vi gjerne ikke det på bunnlinjen. Men fordi at gevinsten ligger hos kundene. Men det er viktig også å få med seg den gevinsten der også. Så kan vi også se utenfor markedet vårt og se på samfunnet. Har det blitt noen gevinster for samfunnet av at vi har innført ny teknologi? Kan det hende at det at vi bruker mindre ressurser også gjør mindre press på omgivelsene? En måte å se på dette på er jo å utforske de FN sine bærekraftsmål og se om denne teknologien i tillegg til de interne gevinstene som vi har også kan bidra til noen av FN sine bærekraftsmål. Mer om bærekraftsmålene står det om i kapittel 20 i boken.